dersom det er funksjoner man bruker ofte som ikke befinner seg på kategorien hjem, og kan det legges til på verktøylinjen for hurtigtilgang øverst til venstre. Det kan du gjøre på tre ulike måter. Via tilpasspilen på høyresiden, kan sette på valg som ligger på menyen. Vi kan høyreklikke på en knapp, velge legg til på verktøylinje for hurtigtilgang. Og tredje måten er via tilpasspilen, deretter flere kommandoer. Her har vi på venstre siden tilgang til alle funksjoner PowerPoint har. Og vi kan merke et valg på venstre siden og klikke legg til. Dersom man ønsker å tilbakestille alle tilpasninger, kan det gjøres fra tilbakestill og tilbakestill verktøylinje for hurtigtilgang. Man kan også i dialogboksen endre rekkefølgen knappene skal vises på ved å merke et valg og flytte oppover eller nedover. Og da klikker OK, så er knappene tilgjengelige fra verktøylinjen. Dersom vi skal fjerne knapper herfra, kan vi gjøre det ved å høyreklikke på en knapp, velge fjern fra verktøylinje for hurtigtilgang.